Til helgen så kan Kongsvinger få et nytt eliteserielag, og det i futsal. Gjermund Unnese i Kongsvinger futsal. Målsetningen om, og den første målsetningen var jo nå playoff, og deretter å rykke opp. Du har klart den første i hvert fall. Ja, vi gjorde det. Det var enda godt. Vi har fulgt litt med på nettsida deres, så jeg må jo si det at det er litt spennende når du legger ut bilder av spillere som sladda, og så sier at det kommer en eliteseriespiller til Kongsvinger. Ja, må jo prøve å lage litt, hva skal jeg si, litt action til playoffen. Det litt spennende å se om folk, eller se hvordan folk reagerer på det da. Så dere får vente og se. Mm. Ja, det blir utrolig spennende. Vi antar jo da at det sannsynligvis en som allerede står i spillerlista di da, siden overgangsvinduet stengte 31. januar. Ja. Men vi får nå se hva som dukker opp etter hvert, og det vel kanskje ikke sikkert at den spilleren får lov til å spille heller. Nei, vi får se noe da. Vi får endelig svar nå til onsdag, men det ser lyst ut, så det vil forsterke troppen vår noen av dagene i playoffen. Mm. Vi så på trekninga. Hva syns du om den? Nei, det blir en tøff gruppe. Det gjør det, uten tvil. Oslo City har jo også gått ubeseiret gjennom sin avdeling med, hvis jeg husker riktig, 11 seier og 1 uavgjort. Så de blir en hard nøtt. Og så har vi jo mest sannsynlig Theisen da, som ser ut til å gå av med seieren i mini-playoffen, som også er et bra lag. Så det blir noen Østlandsoppgjør, og så blir det noen oppgjør mot noen lag fra Vestfold, Lier og Nesjar. Så det blir spennende, og så er det jo da til slutt Stjørdals-Blink, ja. Fra Trondheim? Ja, så det blir som i fjor. Det kommer til å bli tette og tøffe kamper hele veien. Så, men som sagt, jeg har jo alltid sagt at vi er gode når vi spiller mot bra lag, og det sier jeg igjen. Så jeg håper at da lørdagen ferdig, håper jeg vi går av som enten puljeseieren eller som andreplass, og da går vi videre til søndagens sluttspill. Mm. Ja, for opplegget nå er at dere spiller serie fredag og lørdag, og de to beste lagene i hver av de to puljene, de spiller da en serie igjen på søndag. Ja, det er sånn det er lagt opp, og det er vel egentlig en bedre løsning enn det var i fjor. I fjor var det gruppespill hele helgen med den som vinner gruppa rykket opp. I år så er det, man kan si at det er en liten ekstra mulighet for å klare å rykke opp, for det man trenger ikke hovedsakelig å vinne gruppa på lørdag, man kan komme på andreplass og er fortsatt med i kampen om opprykk, så det blir spennende. Mm. Det ryktes at det skal vises på TV også? Ja, nå fikk jeg bekreftet det her vel på lørdag, var det vel, at TV2 Sumo kommer til å vise 4 kamper lørdag og 3 kamper søndag. Så det er jo kjempemoro. Jeg har jo sett litt fra Eliteserien på TV, og jeg tror det blir veldig gøy for folk som har muligheten til å få med seg det og ikke har muligheten til å komme til Ekeberghallen. Mm. For du frir litt i publikum denne helgen også? Ja, jeg gjør jo det. Det hadde jo vært veldig gøy igjen å fått litt liv rundt kampene. Så jeg har vært i snakk med Kiel supporterklubb, og jeg har jo håp om at det skal dukke opp noen og lage litt liv, for det kan gi oss verdifull støtte det, altså i løpet av kampene gjennom helgen. Mm. Og det er jo en del gamle Kiel-spillere også, og sanger og sånn bør jo supporterklubben ha ferdig. Ja, det hadde jo vært gøy med noen sanger, men det viktigste er at vi har litt folk som støtter oss fra Kongsvinger og området rundt. Så det er ikke like gøy når det er ingen fra Kongsvinger som er å se på. Det er litt mer ekstra, det blir litt ekstra press på også, og det kan, men det hjelper at man har lyst til å vise seg litt mer fram for folk fra hjemmeområdet. Mm. Skal avslutte denne lille praten her, Hjelmen, med et lite tips foran helgen. Du har vel trua? Jeg har alltid trua, så søndagskveld håper jeg vi spretter champagnen. Mm. Det skal vi selvfølgelig overføre her på Radio Kongsvinger, for vi skal sende turneringen i helgen, og så får vi håpe at det blir 8 kamper vi sender, og ikke 5.